filmer som ser beist ut, og slik høres det altså ut. Han fortjener det. Jeg må slå han. Han blir litt sånn, vet du. Det er det jævlig kjenner nå, vet du. Det var først her da. Skulle man tro det er teit fæting. Se på det var og beist. Nei, faktisk. Nei, men det skulle man virkelig ha. Jeg hiver noe på. Ok. Det kan bli stygge tenner, så vi kutter her. Han var ikke engang hyene på savanna klarer å bråke så jævlig. Kan du se det som en handling vårt? Han stopper ikke heller. Er det farlig?